Det er faktisk en grunn til at jeg har med solbriller i dag, og det er for at det er faktisk 4 plussgrader, sol, jeg er ferdig på jobb, nå er alt bare helt bra nå. Jeg står egentlig bare og venter på Kristoffer, for han skal få Biltema en tur, så jeg skal være med han på der, og så skal vi i verksted, og så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre, om det... Om jeg bare kjører gjennom vann i radiatoren min, han vet heller ikke hva jeg skal gjøre. Jeg vet ikke om Ole Lukas kommer heller. Men det er i hvert fall en jævla fin dag, så jeg har ikke lyst til å bare reise hjem og sitte hjemme i hvert fall. Selv om det er ganske nitrist og mørkt å stå på et verksted, egentlig. Jeg fant jo brått ut at bensinen var med lyse, og jeg er så å si tom for bensin. Jeg er tom for bensin. Jeg håper bare at bilen går bort til bensinpumpa her. Så får jeg i hvert fall fylt litt bensin! Jeg gleder meg så jævlig til sommeren, når det er bare veier og sommerdekk på bilen, og 25 plussgrader, og ikke noe skyer, ingenting. Fy faen! Det skal... jeg gleder meg til en liten unge og ferie. Ikke minst. Jeg står på Biltema nå. Jeg vurderte å gå inn, men jeg vet ikke om jeg tør, for jeg er jævlig redd for at jeg kommer til å bruke alt som penger hvis jeg går inn her nå, uten at, hvis jeg bare skal gå og se. Så, jeg tror at jeg må vente. Fy faen, du ser det begynner å bli skikkelig sørpet, vet du. Du ser det er mye snø, vet du, enda, men det begynner å bli liksom, det begynner å smelte. Det er ikke sånn som det var. Jeg fikk en pøre her at Kristoffer har kommet seg i bilen her på tur bortover. Nå har jeg suttet her i sikkert 20 minutter og ventet. Men før den kommer, så har jeg fortsatt tid til å si at det som ikke blir noe vlogg, eller altså, det er ikke, jeg vlogger, forsøk nummer to. Jeg vlogger ikke hver dag, men jeg legger mye ut på My Story på Snapchat, så jeg foreslår at du går inn på Snapchat, og så legger du til Christian Mungo rett frem, så ser du My Story min med en gang. Jeg legger også ut en del på Instagram. Der heter jeg Christian Pjusk, så gå og legg meg til deg, nå kommer det folk. Jeg sitter med ruta oppe, skjønner du, så folk som går forbi, de hører jo alt jeg sier. Men ja, nå venter vi på Kristoffer, så skal vi inn på Biltema. Bada, bam, bam, bam. Hvor er arbeidsklærne? Hvor er arbeidsklærne? Så ligger vi på verste, da. Å, faen. Hva er det du skal ha for noe, Ile? Jeg vet ikke. Nei, du vet ikke. Er du dårlig humør? Ja. Hvorfor? Ikke si det nå. Hvilken bolter er det du skal ha ut da? En Lambda-boltan. Åja, faen, har du kjøpt hvert teatret? Nei, det er derfor jeg er her nå. Åja. Skal du være helt kjøpt forresten? Jeg vil kjøpe det jævla kittet som jeg trang en del til for å få det løs. Men jeg tenkte bare å kjøpe noe etter, bare for å vare imot tilfellet. Ja. 19 grader, det var dritbillig. Ja, men... Skal du bare klare meg en legge nå? Hæ? Sett den under bilen, og så bare stikk høvel på den. Ja. Du kan få kjøpt noe mer, da. Ja, jeg skal ha hatt den... Det var ikke noen omformer, så det er lett å bruke datamannsarmer. Jeg går over og kippe meg, så skal man få gitt å knyte av ting over. Skal du ha overgang, mener du? Ja. Er det denne her, da, tror du? Fra kvart til halv tom, eller noe? Ja. Så kan man se om jeg kan bruke laten, altså. Men du som har BMW, bør du kjøpe deg fastnøkkel, da? Skal du trekke inn? En sånn, ja. Du som har BMW, tenker jeg. Hva skal vi gjøre, da? Lage hol i panseret. Jeg har allerede 4. Eller 6. Det er bare 50 mm. Ja, men jeg trenger 22. Hva faen, nå kan du slie den, stakkars, da? Jeg trenger ikke så digg, kanskje jeg slier. Nei, men fy faen, du er så digg. Å, herregud. Det er lov å kikke. Jeg dokumenterer, og du kikker. Ja, visst. Det er ikke noe kult å filme, da. Kanskje jeg bare skulle tatt meg en leker nå? Ja, hvorfor ikke? Det er kjekt å ha. Vet aldri når du kan bruke en hjertestang. Ja, men det kan hende jeg må ha det, og vise det. Ja, jeg har sett disse før, ja. Men jeg lurer på om de egentlig funker som de skal holde på seg. Ja, ja, de funker dritbra, disse her. Sånn? Far har mett leker. De funker faktisk dritbra. Ikke fra Biltema, tror jeg. Tror det er bare piss. Sånn er gutten der. Her flyger... Neida. Jo, faen, her driver jeg bare.
Her jeg fattig, vet du. Her det handler om bremserens og gassopplegg og fastnøkler og helvete sånn det må du har kjøpt for nå, da. Jævla setter, og så trenger jeg den delen. Nå har du fanden ikke løst. Ok. Asja. Det et set som det en del til, så jeg bare kjøper for å ha penger, du. Jeg vet du, jeg skal ha noe på Skyline, i hvert fall. Dødningshoder som ser ut som... Darth Vader, eller faen heter det. Styggeste av det. Tire Valve Expansion. Extension. Her det mye sånne der morsomheter, da, vet du. Terninger. Vent da. Jeg fant nye biltema som var på metalldetektor, da. Jævla svær magnet. Hvis du bare flyger med her. Så bare suger du opp det som er ned i bakken. Genialus. Hvor ble du da? Der var du. Faen, jeg så det faen ikke. Åh! Leggen skulle vi egentlig bare splase på, da. Værste hore? Ja, værste hore. Jeg har en, men jeg vet ikke hva den. Koster 300, det ikke så ille. Det alt for mye for en lærling. Jeg så jævlig svak fristelser at det helt vilt. Nå måtte jeg da kjøpe en dobbelt burger med ost og bacon og en Red Bull. Fordi Kristoffer skal ha mat, og da klarte jeg ikke å dy meg. Jeg sa at nei, jeg har ikke råd til å kjøpe, jeg har ikke råd. Og så bare, åh. Fuck my life. Den kommer bort med en gang han har brukt noen kroner. Jeg fant akkurat ut at alle har dårlig innflytelse på meg. Talas på verste. Nå har det møtt. Biltemaburger. Biltemaburger er faktisk jævlig digg. Så nå skal vi bort i verste. Vi det snart. Kristoffer har visst handlet noe masse mer til M3-en sin. Han har handlet som et uvær. Nå har ikke jeg høyre regel her, tror jeg. Nei. Så vi skal nok få gått gjennom litt og sett hva han har drivet bestilt seg nå. Ok da. Driv med nå. Vi prøver det funker. Hæ? Ser du? Vi prøver det funker. Nice. Ikke, det noe som ikke funker her, ser du, tydeligvis. Funker jo. Ja. Det var dekkskjøtt som var det. Ja. Oh my god. Det kommer seg, men du blir liksom vant til å se på den, altså. Det er ikke, ikke så sinnssykt å se lenger. Men jeg tar det. Fremskjermen på lakkering i går, og kommer det. Ja, jeg så det, da. Sol og Lukas har sendt fremskjermen sine på lakkering. De var tydeligvis lakkert opp, vet du. De skal ha dem gull også. Nei. Nei, ikke da. Men hvordan gjør dere med fargekoden og sånn, da? Kan du få fargekoden? Åja. Ok. Skanneren farger han med sånn... Ja, selvfølgelig. Han har jo det så fra før, han da. Jeg må skru ned lyd. Film. Fikk se litt på året. Oi faen, det blokker og alt med knemmet mitt. Jeg måtte sette meg og lade telefon, eller måtte lade telefon. Så jeg driver og kjørt gjennom rent vatten i... på bilen min. Kristoffer har fått løs... Du driver ikke å jekke på bondpanna igjen lenge nå, Oppe? Du driver ikke å jekke på bondpanna igjen lenge, Oppe? Bondplata, så ligger der bondpanna. Ja, litt frekk. Sommer er bare jekk på den andre renderingspluggen på bondpanna, du. Trøkken oppi. Og Ole Lukas har fått inn ledningsnettet sitt. Lyktene hans funker. Alt funker egentlig. Nå mangler den å kjøpe seg girkasse. Og så har vi tydeligvis, vi har ikke fått beskjed, men de har fått beskjed om at vi må være ute her fra 12. mai. Vi må ikke være ute, men da kommer andre hit, sånn, ja. Det blir flere biler her, militære biler. Ja. Tanks så lenge, som vi har skru på. Nei, men, ja, men så du tror ikke vi må ut 12. mai, eller? Nei, ja, jeg har slutt tid, liksom, men det var da den var lovet bort. Ja. Ok. Ja, så, men i mai, ish, da, så vi må sikkert ut her i løpet av mai, da. Ish. Men da blir det sikkert bare mye kjøring uansett. Så... Ja, vi får se da hvis Lukas får kjøpt seg girkasse. Men ja. Sånn er det å stå av nå i hvert fall. Jeg vet ikke hvor godt du ser det, men du ligger jo mye ledninger nedover på siden der. Det han trenger til lyktene på den siden der. Nå føler du drit og... Ja, den ledningskledden der. Så da har vi fått ut den mye da, så... Det er ikke så mye som står, at
Jeg vet ikke hvor jeg sluttet videoen i sted, men I hvert fall så ble jeg ferdig med å... Eller, jeg vil ha på... Jeg vil ikke gjøre noe mer med kjøleanlegget nå før jeg skal faktisk kjøre bilen litt og ha på kjøleveske. Og kjøre det med et par uker, og så kanskje heller bytte det mer da. Men jeg tenkte bare vi skulle gå bak da, bak I bagasjerommet og bare se hva som så ut der, bare for å liksom, kanskje få gjort noe. Kommer dit da, så var det jo... Ja, det der var jo fulgt med bilen, original dempere og originalt vingeblad, to griller. Så kom vi fram til batteriet, så var det en forsterker, Seato. Og så ser jeg inn her, vet du. Og da det sikkert vært tre eller fire stykker som har prøvd å koble høyttalere og alt som Så det sitter uoriginale Pioner-høyttalere I hatthylla. Men det er så mye krøll av ledninger og dritt der. Så det var det neste jeg ble gjøre nå, for jeg har så imot å begynne å pusse av forstillingen enda på andre siden. Så det jeg kommer til å gjøre, rydde opp I alt. Alt det her skal bort liksom, så vi får se hvor lang tid det tar. Jeg har fått det som var der. Fått bakom der. Alt nå som at det det som går inn I bilen. Resten borte. Eneste sikringsboksen sitter av. Høyttalerledningene som til høyttalerne har jeg bare lagt ut på siden. Den sikringsboksen vet jeg ikke om jeg skal la sitte der til jeg eventuelt skal ha I basskassen selv. Men så tok jeg ut sete bak. Så jeg kom til de ledningene som kommer fra bagasjen og inn. Og så en liten shoutout til Nikolai Simjak, salgskonsulent hos Krogs bilsalg I Oslo. Hyggelig at du med I bilen min. Den var under setet. Ja, det. Så prøv å få ledningene ut herifra og videre dit de kommer fra. Det har vært mer enn jeg trodde der. Ledningene kom fram dit I hvert fall. Jeg måtte ta til der beltet satt, for de gikk under her. Så måtte jeg ta til gulvtrekket og få trekt dem hit. Så jeg kom I faen av lykta har jo helt klikk I ugo. Jeg hater ledningen. Alt det der, jeg har begynt bakom her, bak spilleren. Jeg har fått tatt bort teipen som satt rundt alt det makleverket der. Jeg skal prøve å få tatt bort... Nei, jeg skal ha bort alt det her. Jeg har fått bort tre set med sånne signalkabler. Faen, drittlampe! Jeg har fått tatt bort tre set med signalkabler frem til bak til forsterker. Så nå tror jeg tror det høyttalerledninger som går der, men det kommer jeg til å legge opp nytt, ganske simpelt, med den forsterkeren som satt baki det fra før. Men det nå bare å rydde her til det blir I mål. Litt framgang, fått bort de gule kablene der som var festet innpå her, de gikk rett inn på de fire på den kontakten der. Så de klippte rett og slett bare rett, jeg bare klippte dem rett av, for når jeg skal ha nye spiller så skal jeg kjøre strøm med signalkabler bak I forsterker, hvis jeg vet ikke om jeg sier det helt riktig. Men I hvert fall koble høyttalerne baki, skal jeg koble på en forsterker som også ligger baki, som får signal fra spilleren. Så jeg har jo ikke noe behov for det der. Så nå jeg egentlig bare fått dratt det ut, og da jeg kvitt alt av det busemekledningen som var her I hvert fall. Alt ute. Oi, tull! Alt drittledningsnett. Bort og vekk. Oi! Her var det. Fy faen for noe makleverk opplegg. Men da jeg bare kvitt det, så nå kan jeg begynne å montere sammen at uten noen ting bak jeg. Bare jeg får plass av batteri, så jeg fornøyd. Skal jeg bare skru av den raketten der også. Da vi fornøyd. Men, jeg har faktisk gjort noe fremme her også, som jeg glemte å fortelle I sted. Det som ligger der. Det her, vet du. Det sånne der kølefilter som satt her lykta står nå omtrent. Som gikk inn, det var noe bensin, det bare sånn miljødritt. Det var en sånn utluftingsrør som gikk liksom under bilen, så bare stoppet det der. Og så det utlufting på tanken som jeg har klippet av oppi der og bøyd tilbake ned igjen. Så det liksom har sirkulasjon, men, eller I hvert fall utlufting. Men det begynner å bli kvitt en god del her da, som ikke trenger I det hele tatt. Og så skrudde jeg til panseret og la det der, for det skal til lakkering så fort jeg klarer. Du ferdig for dagen? Kan ikke noen med outro av vloggen min, da? Hæ? Kan ikke noen outro av vloggen min, da? Skal jeg outro av vloggen min? Ja, kan du gjøre det?